That's life. That's what all the people say. Riding high in April, shot down in May. Å drive sykehjem i dag veldig komplisert. På den ene siden så driver du et sykehus, men på den andre siden så driver du også et hjem. Og det gjør at du må ha full fokus på relativt kompliserte medisinske tilstander og behandling. Og det krever også et veldig kompetent pleiepersonale. Kanskje mest ydmyk over dette livsløpet hos dem som bor her. Også det faktum at alle som bor her skal avslutte her. På et sykehjem så vil det hele tiden være fokus på alle behovene som skal dekkes, både fysiske, psykiske, men også sosiale og åndelige behov. Vi har jo vært veldig tydelige på å bruke kultur og aktiviteter inn på den delen av behovene som skal dekkes. Du vet at alle personer har en bestemt rolle. Vi har alle et yrke, en interesse som vi dyrker. Når man har kommet dit at man skal på sykehjem, så har man gjerne mistet muligheten til å opprettholde en del av disse interessene. Hvis det forsvinner, så mister man også mye av personen som man er. Og vi på Paulus, vi synes det veldig viktig å prøve å legge til rette for at man får muligheten til å bevare noen av disse interessene. Derfor jobber vi ganske mye med kultur. Vi ønsker også som driver å ta et samfunnsansvar med å tenke at sykehjemmet er en helt klart en samfunnsinstitusjon på like linje med skolen som ligger ved siden av oss. Vi går sammen inn her. Nå har vi laget en utstilling, en vandreutstilling og et 60-tallets rom som kommer til å stå her i mange måneder. Vi har lyst til å åpne opp veggene. Vi har ikke lyst til at dette skal bli en sånn institusjon der de eldre går for seg selv og ingen andre kommer inn og ut. Vi har lyst til at rockabillymiljøet på Grunneløkka kommer inn her og ser. Vi har lyst til at elevene på Foss kanskje trekkes inn. Vi har allerede hatt barnehager her, og det er jo helt normalt. Det er ikke normalt at en eldre person sitter her og ikke har omgang med noen andre enn kun eldre. I tillegg til selve utstillingen så er det jo denne oppbyggingen av dette 60-tallsrommet med disse forskjellige interiørtablåene kan jo også brukes terapeutisk til grupper med demente i forhold til å fremkalle minner og bruke da minner som en terapeutisk metode. Nå er det ikke alltid sånn at disse personene husker en fest i morgen, men jeg merker at når man arrangerer en fest så gjennomført, så skjer det noe med personene som er til stede. Det er lettere å bli kjent med personene bak, rett og slett. Det dukker oftere opp historier som kanskje har vært glemt i lang tid. Personer som kanskje har kommet så langt i sykdommen sin at de faktisk har glemt hvordan det er å snakke. Plutselig kan man høre en liten setning. Man kan se at det begynner å synge. Det berører meg veldig.